Ikke akkurat perfekte snøforhold, men alle på jobben vet at jeg elsker å stå på ski. Så når produseren sa vi skulle teste skidingser, var jeg rimelig klar. Jeg håper det er noe sykt fett vi skal gjøre. Men det var dessverre myke pakker under juletreet denne gangen. En stillongs? Sorry. Tuller du? Må jo være et eller annet spesielt med den. Ja da, denne norske oppfinnelsen skal gjøre av- og påkledning enklere. Med glidelås! Det har vi faktisk ikke sett før. Stillongsen fra norske Norden Playground er like genial som den er enkel. Med glidelåser i sidene trenger du ikke å ta av deg klærne for å ta av og på stillongsen. Grønn for styrbord, rød for barbord. Det var veldig enkelt å ta på, da. Da er det vel kanskje meningen at jeg skal gå litt rundt, da, siden jeg har skiutstyr. Den er veldig varm og god å ha på seg. Og man blir selvfølgelig varm når man har på seg 100% merinoull. Sånn. 30 sekunder, så er det bare å gå videre. Så denne er perfekt for toppturentusiaster. Dette er jo ikke akkurat Sunnmørsalpene, men la gå! Tenkte på en ting. Det hadde vært litt gøy å teste hvor rask den er i forhold til å ta av og på seg en vanlig stillongs. Så ja, jeg skal ikke naken på det i hvert fall. Nei, jeg skal ikke. Kom an! Stein, saks og papir. Woo! Ferdig, gå! Ja. Seriøst? Det blir vått. Ferdig. Der! Ja! Jeg gidder ikke mer. Der ser vi greia med å skifte fra en vanlig stillongs. Du må ha buksa, du må ha skoene, og du ser jo ikke særlig smart ut. Det var enkel seier. Men var det alt vi skulle teste? Nå snakker vi! Yes! Hei! Plate! Er det en gang jeg har lyst til å banne på TV, så er det nå. Tusen takk! Dette er det råeste jeg noen gang har prøvd. Sjekk nå hvor fort det går opp i hastighet. Og det som tar meg fort opp i hastighet er en prototype kalt Jet Thruster. Enkelt forklart er det en stang med 4 elektriske turbiner, drevet av 2 kraftige litiumsbatterier som man har med seg i sekken. Gassen styrer du med tommeren, og trykker man den i bånn, kommer man fort opp i hastighet. De 4 jetturbinene yter hele 40 hestekrefter, som burde være passe for disse langrennsløpene. Skulle tro jeg sto på ski etter scooter, men nei da! Jeg har min egen propell! Nå begynner den å bli tung, ja! Selve stanga veier nemlig 8 kilo, og man har en batteritid på 5-15 minutter, avhengig av kjøring. Åh! Er tungt! Det finnes likevel et smart triks. Peker du propellene oppover, så bærer den sin egen vekt. Og vel så det. Føles ut som jeg står på vannski, rett og slett. Bare at vanligvis er motoren på båten, og ikke midt på hofta di. Dette er bare syke greier. Tenk at en kjedelig langrennsløype kunne bli så morsom. Og det er ikke bare i langrennsløypa det blir morsommere. Jetthrusteren kan nemlig brukes på alt som skal fremover, fra paraglider og surfebrett til mer normale ting som rulleskøyter, god morgen, akebrett. Den er for lite akebrett! Skal jeg ta med kaffe til deg, Oli? Og selvfølgelig til deg som jobber på kontor. Det er til og med satt verdensrekord i hastighet med jetthrusteren. 80,6 km i timen ble notert av en snowboarder. Nå er det bare én ting som gjenstår. Og det er å få den verdensrekorden på norske hender.
Været og snøforholdene er absolutt ikke på vår side så sent i sesongen. Men så fort jeg får på meg fartsdressen fra glansdagen i alpinbakken, vekkes konkurranseinstinktet. Så her skal det bli rekord, drittforhold eller ikke. Fikk jo beskjed om å fikse forsikringen i går. Nå skjønner jeg hvorfor. Er du klart, Stian? Klar! Det er litt farlig med vindkastene jeg får. Motvinden gjør at jetturbinene drar litt ujevnt, så for å nå 81 km i timen bestemte vi oss for å prøve i motsatt retning. Denne gangen litt oppover, men med vinden i ryggen. Vi hadde bare tid til ett forsøk til i dag, så nå var det bare å trykke klampen i bånd før batteriene var tomme. 80. Nei! 80? Men jeg nektet å gi meg. Så dagen etter fant vi en ny strekning med bittelitt snø på, og etter litt gjørmebading prøvde vi igjen. Klar! Ferdig! Det funker jo ikke når det er masse møkk her. Et siste forsøk på Drøbak, da. Ja, det synes jeg. For dette var ikke stedet. Det burde vi skjønt når vi hadde nord oppe til leggen, liksom. Men i Drøbak hadde snøsmeltingen bare blitt verre. Jeg ga da likevel et aller siste forsøk. Jeg har ikke fått til det her.